1982 bodde en mann i London ved navn Phileas Fogg. Han veddet på at han skulle greie å reise jorden rundt på 80 dager. Rigmor og jeg skal klare det på 100 dager ombord i cruiseskipet Costa Deliciosa. Et verdenskrus på 100 dager, ja, jorden rundt på 100 dager, betyr jo at reisen mellom de 40 destinasjonene vil være mye opphold ombord i skipet. Livet ombord har sin egen historie. Vi vil minnes noe av det fantastiske opplegget vi alle kunne ta del i. Alle hadde samme mål, å ha det hyggelig sammen og dele opplevelser på en fantastisk reise. Så kjære venner, fyll glasset, sett dere godt til rette, og nyt en del av alle minnene vi sitter igjen med. Salute! Cin cine! Benvenuti! Benvenuti! Sante! Hola, willkommen! Bienvenidos! Benvenuti! Nå er det mørkt, og måneskinn er det ute, og det er 10-12 grader. Thank you.
Hun hjelper til deg. Ciao. Hi, madame. Self. Yeah. Later. Yeah. That's good. When I go home, I will check in the YouTube and I will tell you. I'll show you my.
to play, tippy-tippy-tay, like a guitar on leather. When the stars make it through, just like a pastel flies, oh, that's all I am. When you dance down the street with me, God, if you feel you're in love. When you walk and dream, but you know you're not dreaming, senor. See back in old Napoli, that's amore. See back in home.